3, 2, 1. Hero her, da. Goba? Ja, ja. Okay. Hardcaster på Hero. Kommer ikke å gå imellom. Jeg har en perfekt cooldown på Breath her. Da er det ironisk. Gjør du heals på gutt opp? Han gikk inn og gikk ikke i poison. Det går bra, det er bare 16. Hvordan har det blitt da, vet du? Nei, bare 16. Der fikk han damage nå. Ja, ingen vil. Han har allerede 180% damage. Det er ikke noe med 50 til. Jeg kan hjelpe deg på neste. Det er så bra, så lenge de går i det grønne. Nå bare dodger de, det var helt elit, hele egen. Nei! Stemmer sånn. Mm. Heal meg, bort meg, jeg tror det. Takk for meg, lei meg. Gjør det. Fjern da. Oi. Jeg har det. Men da fjører du det? Ja, jeg var for tidlig. Det var bare... Chill. Nice. Har du den nu? Du blir one-shot deg jo. Forsar. Har du hva da? Rest. Nei, white. Jeg har jo allerede rest. Du driver med! Skal drepe bossen. Skal vi drepe vilje, eller skal vi channele til vi reiste masse tid? Nei, jeg tenkte jeg skulle drepe bossen. Ok. Du klarer ikke å drepe. Oh, you have no faith. Slutt, jeg skulle lage mat først, altså. Får du død, Sivert? Jeg skal seriøst drepe. Ok, da er det klart. Da har du seriøst drepe, da. Ja, det er sykt. Å, nå er bossen grenser. Ja, det gjør ikke det, sånn uten de der jævla... ...cast-greiene. Du får han 100% til. Bike-tong, følg med. Bike-tong, ja. Det går faen. Nei, da blir det rettig. Da blir det rettig. Da blir det rettig. Dream high, da. Det er jo bare snes. Det er aldri for seg. Ja, det er bare seg. Nå blir det noe. Grått. Vær så god, gutta. Vær så fucking sko!